Noe av det viktigste vi mennesker må kunne, det er å regulere følelsene våre, klare å roe oss ned når vi er sinte og trygge oss selv når vi er redde. Det er ingen små barn som kan klare det. Det er noe vi lærer gjennom den omsorgen vi får. Så når vi skal hjelpe barn og unge som strever nettopp med å regulere følelsene sine, så er det greit å kunne litt om hvordan sånn læring faktisk foregår. Sannsynligvis så fester vi for stor lit til at barn og unge lærer gjennom å forstå, for eksempel at de forstår konsekvenserne av ting de gjør. Og en ting jeg tror vi lett glemmer, det er hvor kroppslig og hvor sanselig de er, de situasjonene der reguleringskapasiteten vår blir til, der den blir lært. Hvis jeg er 3 år og leker med yndlingsbamsen min i barnehagen, og så kommer Anne Grete, som er en av de store jentene i barnehagen, og tar den fra meg. Min! Da blir jeg både lei meg og sint. Og så kommer Anne Kristine, som jobber i barnehagen, og skal hjelpe meg. Og da Anne Kristine ikke gjør det sånn. Dag, nå må du finne roen. Så skal jeg prøve å løse dette jeg. Nei. Da Anne Kristine gjør det sånn. Hun løfter meg opp. Hun gir meg kroppsvarme taktile berøringer, og vugger meg med rundt 50 slag i minutter, som tilsvarer den mest beroligende hjerterytmen jeg hørte det da jeg lå inne i magen til mammaen min. Og så får hun et helt bestemt stemmeleie, med en helt egen intonasjon, varme og musikalitet. Uff da, Dag. Dette ble dumt. Jeg skjønner at du ble lei deg, men det skal bli bra igjen. Det Anne Kristine gjør, det at hun gir meg en relasjonell erfaring som berører omtrent alle sansekanalene som finnes. Og det som er viktig her, det er at det er helheten, det er summen av alle de sanseerfaringene som gjør at jeg blir regulert. Og det som er så vakkert, som er et slags livets under i seg selv, det er at som barn så er jeg skapt for å utløse nettopp den sanserikdommen, den stimuleringen ifra deg, Anne Kristine. Og som omsorgsperson? Ja, så er jeg skapt for å gi deg nettopp den stimuleringen. Og det er jo ikke tilfeldig. Det er ikke tilfeldig i det hele tatt. Vi kan vel egentlig si at oppskriften på hjernens utvikling ligger gjemt akkurat der. Fordi hjernen vår, den er lagd sånn at de områdene som blir stimulert samtidig, de kobler seg sammen. Så en så stor sanserikdom, som berører så mange områder av hjernen, blir koblet sammen med en tilstand av trygghet, så betyr det at min reguleringskapasitet etter hvert vil bli veldig mangfoldig. Det blir mange veier inn for meg til å regulere meg. Men det er ikke alle barn som får sånn omsorg når de er redde. For noen barn så er det tvert imot sånn at den som skulle ha trøstet dem, er den som gjør dem redd, og som så etterlater dem til seg selv for å håndtere redselen. Og da kan ikke barn klare. Så de barna vil ikke kunne få utviklet en like god reguleringskapasitet. Så for de som har da utgangspunktet, så blir den sanserikdommen som du ga meg enda viktigere. Men så er det det at irritasjon vil nok være en naturlig reaksjon for mange. For de barna som har dårlig reguleringskapasitet fra før, det er ofte de barna som får andre barn til å gråte. Ok. Ja, og la oss si at jeg i den situasjonen valgte en annen tilnærming. Dag, sånn kan ikke du oppføre deg. Nå får du sitte her for deg selv en stund og tenke deg om. Ja, da ville det jo vært å satse på at min reguleringskapasitet kunne utvikle seg etter noen prinsipper som egentlig ikke rimer helt med sånn vi i dag tenker at hjernen vår fungerer, og at jeg skulle kunne sitte der hjemme alene i mitt eget hode og resonere meg frem til en bedre reguleringskapasitet. I prinsippet så vil jo jeg trenge akkurat det samme, og kanskje enda mer av det samme, når jeg er slem som når jeg er offeret. For de som jobber i skole og barnehage, så kan det være lettere sagt enn gjort. For der er det mer enn ett barn å ta hensyn til. Men det vi tenker er viktig, det er at en i et kollegium i hvert fall tar stilling til om en tror på de læringsprinsippene, på den oppskriften som vi har løftet frem her, og får til gode diskusjoner på hva det i så fall vil innebære for hva en kan gjøre annerledes enn det en gjør i dag.